Til ungdommen. Kan dere synge med? Ja, vær så god. Vil dere til ungdommen her også? Hvis dere kan dele, det hadde vært kjempebra. Vil dere til ungdommen? Kan synge. Vil dere dele? Så jeg vil bare legge kort, håper dere andre som står særlig oppe mot siden her, stå i ro, gå litt tilbake, for det er Men kjære venner, vi er nå i gang, og det er for meg å få lov til å presentere en mann som skal ta over, og få presentere alle kandidater. Og det å sitte her i Amnesty, det går til mot Jo Peter Eriks. Kongelige høyheter, kjære alle sammen. Vi er samlet her for å vise at vi ikke vil la frykt og terror stoppe oss. Vi er samlet her for å vise at vi er berørt. Og vi er samlet her for å vise respekt for de omkomne, og så mye medfølelse som overhodet mulig med de pårørende. Vær så snill å løfte blomstene for de omkomne og de pårørende. I løpet av denne serien med appeller så kommer dere til å treffe mange mennesker som er kjente i samfunnet, som har titler. Men initiativet til at vi står her nå, kom fra et såkalt vanlig menneske. Terje Bratland, som ble berørt, som gikk ut på Facebook og ba oss og dere komme. Og han har jammen fått oppleve at dere kom. Tusen takk. Og med det vil jeg gi ordet til Hans Kongelige Høyhet, Kronprins Haakon. I kveld er gatene fylt av kjærlighet. Vi har valgt å besvare grusomhet med nærhet. Vi har valgt å møte hat med samhold.
Vi har valgt å vise hva vi står for. Norge er et land i sorg. Vi tenker på alle som har litt tap, som savner, og alle som gjorde en heroisk innsats for å redde liv og gjenopprette tryggheten vår. Og på lederne våre som har blitt satt på vanskelige prøver de siste dagene. De som oppholdt seg på Utøya og i regjeringskvartalet var mål for terror. Men den rammer oss alle. Tydelig og forferdelig har vi sett hvor store konsekvenser enkeltmenneskers handlinger kan få. Det viser samtidig at det betyr noe hvilke holdninger hver enkelt av oss har, hva vi velger å bygge livene våre på, og hvordan vi velger å bruke det til beste for hverandre og samfunnet vi lever i. Etter 22. juli kan vi aldri igjen tillate oss å tenke at våre meninger og holdninger er uten betydning. Vi må møte hver dag rustet til kamp for det frie og åpne samfunnet som vi er så glad i. Dere er vårt korrektiv, vårt mot, vårt håp. Det er dere som skal forme og bestemme hvilket Norge vi skal ha i årene fremover. Hver og en av dere er umistelige, men vi har mistet mange. Det Norge vi vil ha, skal ingen ta fra oss. I kveld er gatene fylt av kjærlighet. Vi står overfor et valg. Vi kan ikke gjøre det som skjedde ugjort, men vi kan velge hva dette skal gjøre med oss som samfunn og som enkeltmennesker. Vi kan velge at ingen skal måtte stå alene. Vi kan velge å stå sammen. Det er opp til hver enkelt av oss nå. Det er en jobb som må gjøres rundt middagsbordet, i kantina, i organisasjonslivet, i det frivillige, av menn og av kvinner, i distriktene og i byene. Vi vil ha et Norge hvor vi lever sammen i fellesskap med frihet til å mene og ytre oss, hvor vi ser forskjeller som muligheter, hvor friheten er sterkere enn frykten. I kveld er gatene fylt av kjærlighet.